Rapport! Bra! Flink jente! Bra, Bambi! Rapport! Rapport! Takk! Sitt! Koko, sitt! Koko! Sitt! Fy faen, hvorfor kjører jeg det? Sitt! Sitt! Det var mye, full. Faen, sorry. Kom her! De sitter så jævlig tett. Ja, der stopper jeg stoppet den der. Ja, ja. Du så det? Ja. Bevis overfor deg selv. Du så det? Jeg har det på film. Sitt! Rapport!
flink, hold. Hold, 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 hold. Sitt. Hold. Hold. Takk. Bra, Vita. Flink jente. Apport! Apport, Vita! Bra, Vita! Flink jente! Bra, sånn ja. Flink jente. Kom hit. Kom hit. Hold. Sitt. Hold. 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 Takk. Bra. Flink jente. Apport! Kom hit! Koko, apport! Ja, så flink! Kom her! Ja, så flink! Hold! Å, så flink! Sitt! Å, så flink, jente! Bra, Koko!
Bra, Koko! Bra, Koko! Han er så flink! Thank you.
Rapport! Å, så flink! Å, kom her! Å, så flink! Kom da! Kom da! Å, så flink! Å, så flink, takk! Å, så flink! Bra! Bra! Kom! Ai, så flink! Ja, kom! Ai, så flink! Kom! Oi, oi, oi! Oi, oi, oi! Kom oppi! Bra! Flink jente! Ai, flink jente! Sitt! Ai, flink jente! Kom da! Bra, Bambi! Bra, Bambus! Flink jente! Takk! Nei, takk! Takk! Flink jente, Bambi! Bra, Bambus! Bra, Bambus!